Vi fortsatte fra samme forrige time, og altså på side 237 i kompendiet. Og 237 i kompendiet, det ser sånn ut. Det en oversikt over hele kapittel 7. Det vil si det oversikt over de fire fordelingene i kapittel 7, som vi skal lære om i dette kurset. De fire fordelingene er binomialfordelingen, hypergeometrisk fordeling, Poisson-fordeling og normalfordeling. Og vi så i forrige time på forventninger til disse her. La oss nå se på variansen. Så hvis vi starter da med binomial, skal vi se. Er det noen som husker definisjonen på varians? Hva er variansen til en diskret stokastisk variabel x? Er det noen som husker den definisjonen? Er varians en forventningsverdi, eller er det ikke en forventningsverdi? Det er en forventningsverdi, helt rett. Er det noen som husker hva det er forventninger av? Ja. Avviket, det heter rett det. Jeg vil ha sagt en ting til deg. Det er forventninger av avviket opphøyd i. Ja. Det er det. Det er helt rett. Og er det noen som husker den teknisk-matematiske definisjonen da? Er det en integral eller en sum? Ja, i det diskrete tilfellet så er det en sum. Så det er summe da over indeks i fra 1 til Nils da for eksempel. Og hva skal komme nå? X i a minus e av x, det er helt rett. Ja, i andre ja. Ja, ganger tyngden, vekten, vekta for den her. P av x er lik x i. Det er rett. Og vi har nå gjort noen øvinger nå. Er det mye arbeid å starte på jordas opprinnelse og definisjon? Ja. Men hvis vi gjenkjenner den her som en av om vi kan bruke et sånt ord som elementære sannsynlighetsfordelinger, altså de velkjente sannsynlighetsfordelinger. Hva er da forventnings... Da kan vi sette inn... for eksempel binomialfordelinger. Den der. Og når vi setter inn her, og så regner vi. Når vi setter inn den her, inn i definisjonen. Så setter vi inn vekta, en vekt som tilsvarer binomial. Hva får vi da til syvende og sist? Nils gange Petter gange. Ja, det er litt regning. Men det kan vi overlate til matematikeren som synes at dette er artig. Hvis fordelingen nå er hypergeometrisk, altså sånn, og så setter vi den inn her. Setter inn denne i stedet for. Inn i definisjon. Inn i jordas opprinnelse. Og så regner vi litt. Hva får vi da?
Hva får vi dette? Ganske kompakt og elegant egentlig, i hvert fall sammenlignet med å starte helt fra bunn og regne alle så er det 80 summene her nå. Fort å gjøre feil. Men dersom noe sannsynlighetsfordelingen er Poisson-fordelt, altså at denne her er Poisson-fordelt, at vi har en situasjon som beskrevet slik som Poisson beskrev det på 1800-tallet, satt vi den inn der, inn dit i definisjonen, regner litt, og da lander vi på dette. Men vil trærne være det samme betydninger som variansen? Vil det være vektinger til deg? Er det samme som vektinger? Men du sa det samme som... Vektinger er bare sannsynlighetsfordelinger, det er vektinger. Ja. Men det er riktig at variansen, tolkningen av variansen i på så sammenheng, er akkurat samme som tolkningen av variansen i binomial og hypergeometrisk sammenheng. Så tolkningen er den samme. Det betyr den samme, at i den forstand at dette er et mål for spredning, mål for usikkerhet. Så variansen i binomial sammenheng ser sånn ut, og det er et mål for spredning, mål for usikkerhet. Variansen i hypergeometrisk sammenheng ser sånn ut, og er akkurat det samme, et mål på spredning, et mål på usikkerhet. Et mål på spredning, mål på usikkerhet. Mål på spredning, mål på usikkerhet. Men vektinga er forskjellig. Det vektes litt forskjellig i den ene i forhold til den andre fordelingen. Så det er ulik vekt hele tiden. Men hva er gjennomsnitt? Vanlig empirisk gjennomsnitt som vi lærte om i kapittel 1. Hvordan vekting har den? Lik vekt, ja. Så det er den enkleste av alle vektinger, at det er lik vekt på alle sammen. Det er litt tullete sagt verdens enkleste vekting. Alle har lik vekt. Alle teller like mye. Men her teller alle forskjellig. Og det er et komplisert vekting. Hvis sannsynlighetstettheten er normalfordelt, sånn som dette, da har vi også satt inn i definisjonen, og søren, hva det blir da? Skal vi se, skal vi spandere på stedet og skrive en def her. Så her skriver jeg en def her kontinuerlig. Og så her har vi diskret. Sant? Da har vi, la oss kalle det definisjon 1, og så definisjon 2. Det er bare to prinsipper i hvert fall, så det er bare to kategorier eller to alternativ. Enten så er det diskret, eller så er det kontinuerlig. Punktum. Ok, hva blir den her da? I det diskrete tilfellet, er det noen som tipper hva det blir, eller? I det glatte tilfellet? Vi kan skrive den første da. Den er den samme. Altså på norsk er det samme. Nemlig, det er forventningsverdi. Og hva er det forventningen av? Avviket, ja. Det er i hvert fall nesten rett. Det er forventningen av avviket i kvadrat. Oi, sånn. Hva skal stå nå? Nå starter vi med det enkle da. Hva er det første som skal stå? En sigma eller en S? S, eller integral, som det heter. Slakk S. Og så? Ja, altså først kommer det en X, gjør det ikke det? Hvis vi bare ser hva som gjør det, først kommer det en X, gjør det ikke det? Parentes da, x minus, og så forventningsverdien. Opphøyd i
gange vekta. Og hva vekta i kontinuerlig tilfelle? Da det i hvert fall f da, av x. Så det ene er diskret, og det andre er kontinuerlig. Det ene er sigma, og det andre er s. Men det er helt likt ellers. Her er vekt. Vekt. Og det er ulik vekt da, litt komplisert vekt. Og her er vekt. Og hvis vi setter inn her for normalfordeling, hvis vi setter inn dette uttrykket, det er mange færre kontinuerlige fordelinger enn bare normal. Men vi skal bare lære om en kontinuerlig fordeling. Og det er normalfordelingen. Det finnes andre ting også, så det er andre normalfordelinger, nei, det er andre fordelinger enn bare akkurat denne. Men dette er kanskje det mest kjente eksempelet. Og så setter vi inn her, setter vi inn dette uttrykket, inn, ja, her blir det noe. Vi setter inn dette uttrykket her, og regner på, og da får vi my, nei, sigma kvadrat. Det er bare en av parametrene. Så tyngdepunktet, forventninger altså, spredninger, variansen altså, det er bare ymse uttrykk av parametrene. Faktisk. Det skal vi i neste omgang, det er helt rett. Så det skal vi. Vi kan ikke bare ha bokstaver og abstrakte ting. Vi skal virkelig regne på det her og få tall på det her, som har relevans i økonomi, revisjon, sportsmanagement, logistikk, og alt det som er relevant for dere. Nå skal vi faktisk ta romskipet vårt til å si for å få et enda større verdensbilde. Vi skal gå enda lenger ut i verdensrommet for å se hvor vi er her i galaksen vår, skriver jeg å si. For nå har vi bare gått på månen og sett ned på jorda. Da har vi verdensbildet. Eller jordbildet da. Og nå skal vi gå enda lenger ut, ja. Hva du sa at? Ja, det der kalles my, og det er en parameter i forbindelse med normalfordelingen. My heter det. Lille my, ja. Ja, lille my. Det er my, det har du helt rett i. Den ulignende greia der, det er lille my. Ja, det heter er my også. My. Det er helt sant. Men nå skal vi ta og få et enda større verdensbilde. Og dette tror jeg er veldig viktig for forståelsen dere, så nå er dere nødde å følge med.
For veldig grovt sett, så er det to situasjoner vi kommer borti. Det ene er når vi har en sannsynlighetsfordeling som er basert for eksempel på historiske data. Eller at vi er å gjenkjenne en situasjon som kan beskrives av en av elementære sannsynlighetsfordelingene. For eksempel en av de fire som vi nettopp har lært. Det jeg nå sa, det skal vi se litt nærmere på, for det er ekstremt viktig, synes jeg, i forhold til å få en forståelse hvor vi er i verden, og få om verdensbildet, altså galaksebildet, skal jeg til å si. Da skal vi se på, jeg lurer på hvor vi skal skrive det her, for det her står ikke eksplisitt i kompendiet. Jeg tror vi skal gå helt frem. Ja, hvis vi ser her, det her første siden på del 2. Det jo aller første siden, stemmer ikke det? Ja, bort etter den gule da. Er det riktig? På del 2. Å ja, det ja, altså han droppet det han på trykkeriet. Ok. Men har dere en blank side da? Ja. Har dere ikke en blank side? Ok. Ok, ta og skriv på den første blanke siden et eller annet sted. Så skriver vi nå følgende. Skriv her. Litt... Det er litt løslig sagt, altså, det jeg skal si nå, men det gir oss en viss forståelse likevel. Altså, verdensbildet... Verdensbildet... Bildet... I forbindelse med sannsynlighetsfordelingen. I forbindelse med... sannsynlighetsfordelingen. Og der står det ingen sted, så nå kan dere gjerne skrive av. Og det er grovt sett to hovedsituasjoner vi kommer borti i det kurset her. To hovedsituasjoner. Punkt 1. Punkt 2. Det ene er når vi kjenner for eksempel historiske data, at vi bruker det som utgangspunkt. Øving 4 er et eksempel på det. La oss se på øving 4. Første oppgave. Jeg bare har det her oppå. Dere trenger ikke ta det frem. Så jeg kan bare lese for dere. Så bare følg med på tavla. Det er i forbindelse med forventning og i forbindelse med sportmanagement, vinkling mot det. Og der det står. Basert på historiske data har man etablert sannsynlighetsfordeling om hvor mange mål fotballlaget FK taper aldri skårer i løpet av en kamp. Og basert på historie, altså det laget her, jeg har spilt i 5. divisjon i alle år, og litt forutsigbart på hva de har gjort. Så da har de funnet, basert på historiske data, så har de funnet dette her. Og det der er basert på historiske data, og kan ikke på en naturlig måte beskrives av elementære, velkjente sannsynlighetsfordelinger, som for eksempel en av de fire vi har nevnt tidligere. Så her har vi liksom historiske data. Historiske. Det behøver ikke være historiske heller, men altså det er bare erfaringsbasert, kan det være. Historiske skråstrek erfaringsbasert data.
Og her, situasjonen beskrives ved hjelp av en elementær og vel, elementær sannsynlighetsfordeling, altså en velkjent en, for eksempel en av de fire. Og situasjonen beskrives av en velkjent sannsynlighetsfordeling, parentes, for eksempel en av de fire vi har lært om. Så det betyr at, la oss si for eksempel da, at en situasjon er beskrevet av, har vi funnet ut at en situasjon er beskrevet av en binomial sannsynlighetsfordeling. For eksempel, P av x lik x er lik Nils x gange p opphøyd i x, det gange 1 minus p opphøyd i Nils minus x. For eksempel, dette her er bare et eksempel altså. Og dette her, det er det samme som bind. Hva var parametrene der? Det var to parametre, det var my sigma. Jeg tror det er feil. Det må jo være Nils Petter, selvfølgelig. Her har jeg gjort en feil. Ser du hva det er? Ja. Ja, det er helt rett. Skal vi se hva vi har gjort, om vi har gjort samme feilen her tidligere. Skal vi se. Ja, du ser at jeg har skrevet en feil, ja. Sånn skal det være. Ser du det? Nils Petter. Så da må vi rette på det. Da går vi alle på side 237, er det ikke det? 237. Der. Oi, sånn. Her skal det være Nils Petter. Det riktige er bind Nils Petter. Korrigerer dette på side 237. Side 237, korriger. Skal være bind Nils Petter. Ja, 238 er jo bra. Begge sider. Så dette må vi korrigere. 237 og 238, begge sider. Der skal det stå bind Nils Petter. Det er det riktige. Det riktige er Nils Petter på binomial. Ok, har vi fått med oss det, så går vi videre. Så hvis vi greier å kjenne igjen en situasjon, ved hjelp av okay, den situasjonen her, den oppfyller kravet til binomialfordeling, så den beskrives av binomialfordeling med den og den Nilsen og den og den Petteren. Da vet vi at for eksempel, da er forventningen til den stokastiske variabelen bare Nils ganger Petter.
Så enkelt er det da. Enig? Kjøper dere den? Men hvis vi har historiske data, for eksempel sånn som i fotballkampen, eller så, på, i øving 4, for eksempel her, da har vi en tabell da, x og p av x, og der det er 0 mål, 1 mål, 2 mål, 3 mål, 4 mål, 5 mål, 6 mål og 7 mål. Tror du det? Og så det, kan dere diktere med 0, 10, 0, 20, 0, 0, 25, ja. Og 0, 20. Og 3 da? Og 4? 0,15 der er jo 5. 0,05. 0,05 der er. Og 0,05. Ja, det er en for mye. Men her har vi en tabell. Og når vi har en tabell, da kan ikke den beskrives den. I hvert fall som regel ikke da. Da kan vi ikke presse den inn i en av de fire. I en del tilfeller så kan vi faktisk det. Det er grenser som vi skal lære om. Men akkurat her så har vi ikke beskrevet situasjonen, eller kan ikke beskrive situasjonen ved hjelp av en elementær sannsynlighetsfordeling. Og da er det no way back. Annet enn når vi skal regne ut den her. Da må vi regne ut den her med mange ledd, og så får vi et svar. Ser dere forskjellen? Her, hvis vi greier å se at en situasjon er beskrevet av for eksempel biomenal, eller hypergeometrisk, eller Poisson, eller noe annet, da kan vi nesten skrive ned svaret med en gang, bare vi vet parametrene. To streker under svaret, pang, ferdig. Det er når vi greier å bruke en eller annen velkjent sannsynlighetsfordeling. Men det er ikke alltid vi kan, og da har vi oppgitt en tabell i en del sammenhenger. Og hvis vi har en tabelloppgivelse, da må vi gjøre det the hard way, altså. Men her kan vi gjøre det mye mer elegant. Så det er to situasjoner, veldig grovt sett da, i det store verdensbildet. Enten så har du tabell, eller så har du en kjent sannsynlighetsfordeling. En av dem to. Deskriptiv? Ja. Ja, det vet jeg ikke hva det er. Deskriptiv. Og teoretisk? Nei, det er ikke... Begge to er på en måte teoretiske til å si. Jeg vet ikke om jeg skjønner spørsmålet. Deskriptiv er vel beskrivende, ikke sant? Ja, hun som hadde statistikk tidligere, hun delte statistikken i to. Og da var det deskriptiv, og så var det... Ja, er riktig. Det kan vi gjøre. Bra det du sa der, skal jeg gjenta så alle hører det. Jeg tror det er riktig det du sier. Dette er en beskrivende, altså deskriptiv beskrivelse av verden. Vi skriver det i hjelp av historiske data, eller erfaringsbasert data, og da er det tabell eller grafer. Så dette er beskrivende statistikk. Eller deskriptiv, tror jeg det heter. Deskriptiv statistikk.
Så det liksom den ene hoveddelen. Så det beskrivende, det veldig bra kommentar. Den andre hoveddelen, det teoretisk statistikk, kanskje du kaller det. Teoretisk, hva det som hun brukte, ordet som hun brukte? Teoretisk. Ja. Ja, teoretisk. Ja, greit. Induktiv. Til matematisk. Teoretisk. Statistikk. Statistikk. Så her beskriver en her teoretisk ved hjelp av et matematisk uttrykk. Da har vi et matematisk uttrykk, men her beskriver det av erfaringsbaserte tall. Beskrivende statistikk, som beskriver situasjonen ved hjelp av historiske data, erfaringsbaserte situasjoner. Så det synes jeg var en veldig god kommentar. Det var bra du så sammenhengen her og så at du kjente igjen situasjonen. Slik at den her, kan vi si noe i øving 4, hvordan verdensdel eller verdensbildet er vi igjen, hvor er vi igjen da i verden? I kapittel i øving 4, øving oppgave 1, dette her er ja, deskriptiv eller beskrivende statistikk. Og da har vi bare en sånn tabell som dette. Men neste øving nå som kommer, som vi må lage i helga, da kan de garantere dere at da kommer det teoretisk eller matematisk. Men det er ikke så dumt det, for de kommer til å spørre om hva er forventningsverdien. Og dere har lyst til å gjøre så mye arbeid? Eller hele der summegreia her nå? Da velger dere den, ja. Det tror jeg. Så selv om det er litt mer teori, så er det jo desto mer elegant og mindre arbeid på oss faktisk. Spørsmål til verdensbildet. Da går vi på side 238. Og ser på den andre halvdelen av denne tabellen vår, og husk på å korrigere her oppe. Her skal det som sagt være Nils Petter. Nå skal vi dele inn og se i på situasjoner som der vi ser hvilke situasjoner beskrives av binominal og hvilket av Poisson, hypergeometrisk og så videre. For det er kanskje det vanskeligste, nemlig at du har en situasjon. Dette er casen. Hva er en riktig og god modell, som, kanskje teoretisk modell, som beskriver sannsynlighetsfordelingen, altså vektingen i den situasjonen? Og da skal vi prøve å starte med å se på oversikten for det. Og hvis vi først da går på den binomiske, så ser vi at den er beskrevet av situasjoner der det er to mulige utfall. Da er binominalsannsynligheten en godt alternativ, der P er sannsynligheten for suksess, som er sannsynligheten for at den begivelsen vi har definert oss, inntreffer. Jeg skal snart vise eksempler på det her, ganske snart. Det kan for eksempel være en fotballkamp, der du har så ekstelig antall skårte mål, og da P er sannsynlighet for at et skudd
går i mål eller ikke. La oss si at du har 20 mål på skudd, nei 20 skudd på mål i løpet av en fotballkamp. Og så er det 10% sannsynlighet for at noen av dem går inn. Enten så blir det mål eller så blir det ikke. To mulige utfall. Og der P er sannsynlighet for at du skårer da, for eksempel, som er 10-15% etter andre. Uavhengighet, det er et ord vi liker. For da blir ting mye enklere. Det er en velsignelse, altså den uavhengighetsbetingelsen, fordi at det gjør at verden blir mye enklere å beskrive. Og det var også en betingelse vi hadde i kapittel 3 i forbindelse med kombinatorikk, at det ikke var koblinger mellom den urnemodellen vi hadde. Altså om vi hadde en bøtte med kula, så skal vi trekke en tilfeldig kule. Så om vi har ett valg av kule i en omgang, og skal ha et nytt valg, så er det uavhengig det ene valget i forhold til det andre. Så er det ikke noen koblinger, for da blir det ekstremt komplisert da. Så det er en betingelse, og var det her den svake eller den sterke betingelsen? Sterke, ja. Og at vi har liksom en antall forsøk da, at vi har liksom et fast antall forsøk. La oss si at du har 35 målsjanser i en fotballkamp. Da er endelig 35. Greit. Så går vi på neste, og det er hypergeometrisk. Det er, da er x, altså en stokastisk variabel, for å begynne med antall suksesser, eller antall spesielle hendelser. Jeg skal fortelle hva det kommer av litt senere. Så det virker litt gresk nå, litt teoretisk, men vi skal se på case for case. For n er grunnmengden, og m er antall spesielle. Da sier jeg at vi har urnemodellen vår igjen da. Og så har vi 100 kuler nede der. Og så er det 7 kuler som er gullkuler da. Og vinner kuler. Da vinner du 10 000 kroner. Så da har vi 7 spesielle kuler nede i urna vår. Og det er 100 kuler totalt, da har vi altså 93 vanlige kuler. Og i den sammenheng så snakker vi om spesielle og ikke spesielle kuler. Poisson, det har noe med når vi har begivenheter som skjer innenfor en gitt tid. En rate. La oss si at vi jobber på, du er økonomisjef på en bensinstasjon, og du vil at flest mulig kunder skal komme inn og forfylle bensin og kjøpe en pølse, slik at du tjener penger. Du er økonomisjef på Shell. Jo, da er jo raten, for eksempel, hvor mange kunder kommer innom i timen? 10 kunder, 15 kunder i timen? Eller hvis du jobber i et kjøpesenter, økonomisjef i et kjøpesenter, hvor mange kunder kommer per dag innom der nå? 1000? 500? Det er altså raten hvor ofte. Og det er sånne situasjoner, da er Poisson ofte fornuftig modellering. Normalfordeling, det er altså en tetthetsfunksjon som sier noe om hvordan vekta fordeler seg. Og den er en litt spesiell situasjon da, den. Så vi skal komme tilbake til det senere. Så jeg har lyst til å gå faktisk nederst da, på den her, og se litt hvordan de ser ut, sånne fordelinger. Og hvis vi ser her da, de ser ganske like ut, er du ikke enig? Det er ikke så stor forskjell på dem, skjønner du? Sånn grafisk sett. Grafisk sett, og visuelt så ser de ganske like ut, og de er ganske like. Og det skal vi gjøre et kjempestort nummer ut av, for i en del grensetilfeller så er de faktisk mer eller mindre like. Den ene er veldig like den andre. Og når inntreff det, det skal vi se litt på. Man er jo ikke enig. Det er ikke noe veldig stor forskjell på seg der. De ser ganske like ut, men det er litt forskjell altså. Men de ser ganske like ut. Skal vi gjøre bare en liten test her?
skal vi se om figuren stemmer med teorien. Skal vi se om figuren stemmer med teori? La oss se på den der nå, hypergeometriske. Og jeg tror dere har plass å skrive helt nederst da. Er det også å skrive følgende ting? Dette står ikke om henne, men skvis det inn i ruta, for jeg tror dere har litt plass da. Rett nedenfor her, så skvis det inn her, rett under. Og dette er altså, det er altså denne vi ser på nå. Denne her. På side 238, nederst der, så ser vi på denne. Skal vi se noe som gjør at jeg håper at dere får et aha-opplevelse. Er noe som jeg husker i hodet? Ja, husker dere hvordan fordelingen det her dreier seg om? Det var... Side 238. Hvordan fordeling var dette? Riktig. Bin Nils Petter. Og la oss se på den røde eksempelet. Og i det tilfellet, nå har vi en situasjon som blir skrevet av det her. Og vi har hvor mange forsøk? Og hva er suksesssannsynligheten for at det inntreffer den begivenheten vi snakker om? Det er 50%. Er det noen av dere som husker i hodet hva uttrykket for forventninger til en biominalfordeling er? Yes, det er rett. Det er Nils ganger Petter. Og legg merke til en ting. Jeg skriver ikke rett opp tallene. Jeg spanderer på meg å skrive Nils ganger Petter først, og så skriver jeg inn tallene som er 20 ganger P ganger 0,5. Og dette håper jeg dere tar i hodet. To strekk bak, to strekk foran. Lett, eller? Hva er forventning for noe?